og nå holder det jo med et poeng på Grorud, så er andreplassen sikre. Er det liksom, det er mange scenarier ennå. Kan det være sånn at man går man uansett derfor? Vi drev jo litt for å vinne den kampen, det sier seg selv. Vi, det er en utfordrende match, men vi tar med oss mye, mye positivt. Det var godt å få i gang Kjell Rune. Kom inn med pondus og sammen med Josef kom for han i gang nu, og så vi har jo hatt en del skader nu, men det å få i gang spillere nu på slutten her, det kan vise seg å være veldig bra for oss. Ikke noe gule kort heller? Ingen kort, nei, disiplin, det er viktig. Har du trua? Hva? Har du trua? Jeg har trua på det mulig å slå Grorud, ja. Ja, det har jeg definitivt, og at vi har klart å slå tilbake etter en litt ekkel trend hvor vi stanger litt i forhold til å score mål, og det gleder meg å se. Ja. Yes, tusen takk. Vil du ta det en gang til, så jeg får skrudd på kamera? Neida. Gratulerer da. Jo, takk.